velkommen til første videoforelesning som jeg noen gang har hatt. Planen er da at jeg har 45 minutters forelesning, at jeg tar et kvarters pause, og så kan jeg da få ta og enten sende en e-post hvis jeg lurer på noe av de første 45 minutterne, eller ringe på 712 14 244. Dagens tema er da kapittel 2 i Gåta, men i tillegg så må vi ta en kort oppsummering fra sist, for dette ble jo første sjanse til å video forelese om kapittel 1 som vi tok sist. Og da definerte vi blant annet hva internasjonal logistikk er, og vi skal gjenta litt av det vi sa fra sist. Men hovedtema i dag, det er logistikk i organisasjon, som er kapittel 2 i Gåta. Og Gåta gjør da dette til en verdikjedeanalyse som kobler da logistikk og markedsføring, sånn som vi snakket om sist når vi snakket om Porter. Kanskje en av de viktigste poengene til Gåta er at når du velger å internasjonalisere, så betyr det at du kommer inn i en helt annen kultur, med en helt annet miljø rundt bedriften. Og det er den samhandlingen internasjonalt som varierer fra land til land, men som er viktig for at selskapet skal kunne overleve i de internasjonale markedene han vil etablere seg. Men hovedpoenget er da at han diskuterer hva slags kanaler skal du velge, hva slags trender ser vi både i kanalvalg og i internasjonal logistikk. Og så er han innom det som kaller trade-off, som de har vært innom kanskje i logistikk før, skal komme til enda til det, og ikke minst hvordan som skal styre logistikk, kjeder. Fra lovlig forelesningen på mandag via nett, og det får de tilgjengelig som kinoforestilling, fra klokka er 10:15 til 1. Som jeg sa sist, vi satser på å ha en bedriftsekskursjon i løpet av sannsynligvis februar, men det skulle få lov til å komme med en del innspill til bedriften de kunne besøke. Men jeg ser for meg at så det ser ut i dag, så lager vi 3 grupper og 3 bedrifter, og da klarer vi å organisere på en dag. Og hvis det er spørsmål nå, så kan du sitte deg ned og så lage deg på en e-post, eller skrive ned på et ark og spørre på telefon. Og da er vi i gang. Som jeg sa sist, kurset blir undervist på såkalla kino. Det er på mandager det får tilgang til dem. Når jeg tar det opp, vet jeg ikke. Det kan variere fra veka til veka. Som jeg sa sist, så er eksamen 19. mai fra 9 til 13. Jeg heter Olav Hauge. Pensum er da denne boken her, som heter Global Logistics Management. Den er skrevet av Kent N. Gordon. Gordon, alt etter om han er fransk eller engelskmann. Og så har vi sagt at vi må supplere litt omkring det tema som han ikke dekker, som går på den spesielle formen for internasjonal logistikk som ligger i nødhjelp eller katastrofe- og krigslogistikk. Resten skal vi diskutere underveis, og det skal vi gjøre med hva slags supplerende litteratur som skal velges, men det kan det få være med å bestemme så langt. I alle fall ingenting bestemt. Logistikk, sånn som jeg opplevde da jeg startet på Høgskolen i Molde i 81, men ikke underviste på det, så var det kvantitativ logistikk. Men etter kort så har markedsføreren blant annet her hivt seg rundt og gått inn i diskusjonen rundt logistikk, og da har han fått det som heter verdikjedeanalyser. Det vil si at da er ikke nødvendigvis på jakt etter konkrete tall, men om det er bedre løsning eller dårligere løsning, sånn som jeg sa sist, eller om det er flere eller færre kanaler du skal velge av den type. Vi brukte da figuren i Gåta for å vise utviklingen fra den enkle materialhåndteringen frem til det som nå er mer kompleks. Logistikk, eller supply chain management, så det heter på godt norsk nå. Og dette er den bakgrunnen som vi har
när vi startar kursen som heter internationell logistik nu i vår som är 2015. Vi sa i tillägg och visade sist en figur och den går an att finna på nät. Hvis du kikker på notaten fra sist, at det er viktig for å utnytte og utvikle verdiene som ligger i forsyningssiden, at du får til returlogistikk, og av og til så kobler du direkte mot grønn logistikk, men en del av returlogistikken tror jeg ikke nødvendigvis være viktig for at det er grønn logistikk. Det kan du kikke på. Men returlogistikk betyr rett og slett at han også håndterer avfall og ikke bare henter inn igjen det som er ute, for eksempel bilvrak, tomflaske eller hva det måtte være. Brukt elektronikk som de kan levere på butikker som selger elektronikk for eksempel, er jo nytt. Da å levere inn batteri og brukte pære er et krav som butikkerne har fått på seg å ta inn igjen fra kunder som nå ønsker å kvitte seg mellom. Sannsynligvis er dette en av de styrkene som kan gjøre at en bedrift står sterkt internasjonalt. For det vil mer og mer fokus på det bland kunder, ikke minst når du får, sånn som i Tyskland, konsekvenser som du ser at grønn logistikk sannsynligvis gjør samfunnet til bedre å være. Men hva er så internasjonal logistikk? Jo, internasjonal logistikk det er rett og slett logistikk som krysser landegrensen. Og det meste av internasjonal logistikk det er da eksport og import. Altså ut av landet eller inn i et land. Men som jeg har sagt, i tillegg så er den spesielle formen for internasjonal logistikk når du får nødhjelp og naturkatastrofer. Det betyr at landet selv ikke kan bidra eller trenger internasjonal hjelp for å få rydde opp etter sånne katastrofer som oppstår. Og vi brukte Haiti sist som et eksempel og viser til da at land uten infrastruktur så blir dette et spesielt utfordrende område for å løse logistikken på. Men vi kjenner i tillegg til uro og kriser, og uro kan være sånn som i Rwanda eller i Europa i det som ble rest-Jugoslavia til slutt, eller så kan det være rett og slett produktion av Airbus, som du sa sist. Når du skal lage et produkt, så er det en forholdsvis lang kjede som går fra du starter og forsker på eller utvikler nye ideer, starter og lager nye produkt, eller rett og slett bare endrer prosessen i produksjon. Vi nevnte 1886 da Benz og Daimler leverer inn en patent på det som er sykler, men de banker de sammen til firehjulige og kaller det bil. Det vil si Daimler, han lagde før han lagde bilpatenten sin, en motorsykkel. Det er altså du setter motor på sykkelen. Og da er det greit at når du har to hjul med motor, så kan det være fristende å ha fire hjul med motor, for det er lettere å balansere. Så det er et eksempel på at en ny idé oppstår, ikke nødvendigvis basert på forskning. Begge to var sykkelreparatører, tror jeg. Og det betyr jo at ideen er egentlig det man kaller innovasjon. Du utvikler via et produkt som allerede eksisterer. Men det viktigste for å skape verdi er at du lager et produkt. Et element i produktet kan være måten det er utformet på, eller design om det. Og da er Tesla et eksempel på et nyskapt produkt av et velkjent produkt som de fleste av dere sikkert enten har tilgang til, har brukt eller setter pris på å kunne bruke, nemlig bil. Forskjellen på Tesla til Mercedes-Benz er energiframdriften. For i Mercedes-Benz vil det enten være diesel eller bensin, mens det i Tesla vil være elektrisitet. Og kanskje litt uventet for de fleste av dere, så er det altså batteriteknologi som kan utvikles i Norge, kort og godt for å ha komponentene som er inne i et sånt batteri. Når du først har laget et produkt, konstruert det med design du vil det skal ha, så er neste
å markedsføre, eller rett og slett for å selge. Og en måte for å selge på er å velge distribusjonskanaler som når ut til kundene. Og da blir hele tiden, det vi kaller logistikk, eller supply chain management, så egentlig styring av forsyningskjeden. Og hvis den er god og effektiv, så får du mest mulig ut av produktet. I tillegg så ber jo de fleste som gjennomfører en prosess, at de som en del av den, eller går inn i den, gir tilbakemelding. Og sånn vil det også være når det gjelder utvikling av biler. For hvis du går 100 år tilbake i tid, så fikk vi robotisering, som vi kaller det i dag, eller automatisering, som det heter da, når Henry Ford masseproduserte biler. Men det vil sikkert ikke overraske deg at bilene som Henry Ford lagde er annerledes enn bilene som vi har i dag. Ikke minst så er bilene nå flerfarget, i motsetning i Henry Fords tid, da de stort sett var en farge, og det var svart. Og det som da blir poenget i en sånn prosess er, nå har vi valgt en bestemt løsning på å fremstille produkter på. Kan hende bør vi kikke på det en gang til, se hva slags alternativ som finnes. Kanskje kan vi bruke annen type innsats, og det er da Henry Ford gjør det når han automatiserer, og det er det Tesla gjør når de robotiserer. Det betyr at du velger et annet opplegg, og da kan du komme frem med alternative løsninger, eller nye alternativ. Det er da når Kleven, de hette Kverner en periode, når Kleven backsourca skrogbyggingen sin, som var i Østeuropa for den var billig ved hjelp av billig arbeidskraft, men som nå er viktigere å ha kvalitet i, og den sikrer du best ved hjelp av roboter, og de er billigere enn selv Østeuropa, for de kan jobbe dag og natt. Da kan ikke de fleste av de som jobber manuelt. Og en del av det som vi ser skjer i USA under Obama, er at amerikanske bilprodusenter også backsourcer produksjon av biler ved å robotisere. Så det er et eksempel på at man ser på alternativ en gang til, vel å droppe manuell innsats, det vi kaller Maserati sist, der de lager bilen med veldig mye manuell innsats, og over på teknologi, der robot er løsningen. Og vi nevnte da sist GSM, for å prøve i tillegg for å få et poeng til. Når du konkurrerer, så er det enkleste for en konkurrent å kopiere prisen på dine produkter. Hvis det derimot er teknologien som er ditt konkurransefortrinn, da er det vanskeligere. Da tar det lengre tid, og det betyr at det er lettere å overleve. Og det vi da sa sist er at i Norge utviklet med teknologien som Nokia, det finske selskapet, som startet med når de ser den videoen om Apple som er nevnt senere, med støvler og dekk og litt forskjellig, og lagde mobiltelefoner. Men det viser seg at det er forholdsvis enkelt å kopiere de mobilen som Nokia lager, og det betyr at de som kan produsere de billigste til lavest pris, tar over kundene. Hvis du derimot konkurrerer på teknologi, som skal se litt senere, da er det vanskeligere å kopiere, og da er det faktisk lettere å ta en veldig høy pris for dine produkter, til tross for at kundene kan få billigere alternativ. For det som er fokus hos Godin, er jo da kundeservice. Det betyr rett og slett at det er kunden som avgjør hva verdi du får ut av produksjon. Det betyr videre at selskapet som skal lage sine produkter må kontinuerlig utvikle en verdikjede. Og da er det en forholdsvis enkel regel som gjelder. Hvis du klarer å øke inntekten, så vil det være lønnsom hvis den inntekten vekser mer enn kostnad. Det er ikke nødvendig at du kutter kostnadene. Det er tvert om sånn at du kan ta påtar deg høyere kostnader og likevel tjener på det, for inntekten stiger mer enn kostnadene. Så det er den viktigste
vurdering du ska göra. Det är det viktigaste kriteriet du går på. Och detta ser det kanske ligna på kvalitativt logistik, inte kvantitativ. För det säger, får du mer intäkt än kostnader? Det säger inte hur mycket mer intäkt du får, bara att du får mer. Och en ting som är väldigt viktigt att huxa är att de flesta bedrifter som konkurrerar på att de har mer teknologi tränger kompetens. Och det betyder att hvis du kuttar i lönen eller säger folk eller ger dig paraply eller vad du måste göra, så försvinner den kompetensen. Hvis du däremot är villig att betala mer i lön, så får du fatt i flera kompetenta personer. Det betyder att du får ett större värdipotentiale eller ett intjäningspotentiale, för du får möjlighet att öka intäkten dina mer än kostnaderna. Och de kostnader du har då är till att skaffa dig kompetenser. Den kompetensen ger dig ett bättre produkt, kunden betalar mer för och den tjänar för. Och därmed så kan du konkludera så långt med att supply chain management är flytande av produkt från det är råvara eller insats till ett färdigt produkt ut hos kunden, och kunden är förnöjd med det och inte sänder det tillbaka. Globalisering betyder att alla kedjor blir längre. Och globalisering skiljer med sist ifrån internationalisering, vi har sett internationell logistik, det var gränskryssande. Så det är internationell logistik när du säljer varor i Norge, när du producerar varor i Norge och säljer i Sverige. Men globalisering betyder att de har kryssat kontinent. Så det är när Norge nå, för det är det som höra radion av det. Så idag tidigare då, så visste det sig att norsk handel med Kina, som påstår att det boykottar Norge, har aldrig varit så stor. Norske varer ble da altså produsert i Norge av norske bedrifter og selgt i Kina. Selv om Kina sier at de ikke handler med norske bedrifter, så er det de eneste produkter som kan dekke det behovet de har i Kina. De er produsert i Norge og vil vekse samme hva kinesiske politikere sier i offentlige sammenhenger. Og det betyr at norske varer som kunder har vært selgt til svenske, danske, finner og sånt, blir nå selv til kinesere, for det er globalisert og ikke internasjonalisert, selv om internasjonalisering er selvsagt også globalisering. Og omvendt. Gunther bygger da opp en modell, og den modellen inneholder en del komponenter. Vi kommer snart at den der er en figur sammenstilling, men kundeservice er det sentrale. Vi er nå øverst oppe i høyre hjørne, skal du se om en liten stund. Så må du styre lagret, du må ha en styring med material du trenger i produksjon. Alt som har med logistikk å gjøre innebærer nødvendigvis transport, for du flytter det fra en plass til neste. Om ikke annet så flytter det fra en plass der du produserer til en annen plass der du produserer. Så du snakker om intern eller intransport inn i bedriften. Litt forskjellig selvsagt, for intern er innenfor bedriften. Men det er også transport ut av bedriften. Og transport er da to ting. Det er fysisk forflytting, da kaller man bare transport. Men det kan også være informasjonsforflytting, som vi da kaller kommunikasjon, som er altså forflytting av innsikt, kunnskap og hva det måtte være, uten at det er fysisk forflyttet. Så det kommer litt at det ender til et senere tidspunkt. Men for å drive produksjon så må du være sikker på at du har kunder en plass. Derfor må du gjøre markedsstudier, og utifra deg lager du prognoser. Og kanskje det kommer innom det i anvendt logistikk, i et case for det jeg vet. Så må du i tillegg gjennomføre både produksjonsplanleggingen, altså hvordan skal produksjonen foregå, og veldig ofte så er det da mulig å se det fysisk. Som vi gjorde da vi var på Ford i England, så ser du altså de begynner med stålplate, så de stamper ut, lager et karosseri, så beveger de seg gjennom produksjonskjeden internt i bygget som vi var i, som er for stort, og så kommer det ut som et ferdig produkt. Og det siste du gjør da er å teste om produktet fungerer. Og hvis det gjør det, så kjører du bilen til CS, kjører den opp på en lastebil, og i løpet av 8 timer så er han ferdig, og halvtime senere så kan han være på vei ut til kunden. Husk at innkjøp er viktig som en del av logistikken. Når det skal skje, og så videre, kommer det enda til litt senere.
Men den komponenten som inngår i supply chain management systemet som Gordon vil jobbe, er å knytte opp mot kapittel. Det er mer enn tema, så det er stort sett gjennomsnitt to kapittel per komponent. Men det som er poenget til Gordon er følgende. Det er hva kunden vil betale som er viktig. Det er hva hendene vil ha produktet som er viktig, når han vil ha det, og hva slags vilkår han setter for at han vil kjøpe det produktet, som er enten i vare eller i tjeneste. Det er det som avgjør han. Og konklusjonen blir da at internasjonal logistikk er lik nasjonal logistikk, men samtidig kan det være svært ulik nasjonal logistikk. For en, det er lengre og dermed dyrere transport, selv om dyrere i denne sammenhengen kan diskuteres. Men det er i alle fall mer omsett mengde, for det er rett og slett flere kunder. Nå kan du si at når norske bedrifter selger 80% av sine møbler i utlandet, så kunne det hende at det ville være mulig å finne de kundene innlands, men de betaler mindre. Men stort sett så er det sånn at når bedrifter går internasjonalt, så selger de mer. Det betyr at det er mer vare og tjenester som flyter i gjennom logistikksystemet deres. Og da har vi en del trender i internasjonal logistikk for tiden, som er sånn at kunden krever mer verdi ut av det gode de vil å kjøpe seg. De er rett og slett mer kresende, vil ha mer ut av det de har betalt for produktet. Det andre er at handel mellom land er åpnere. Det vil si at flere land handler mer. Og det er da sånn at når de handler mer, så betyr det en, de ønsker egentlig å importere mer, men for å få råd til å importere, så må de eksportere mer. Så de to henger sammen. Kunder i Norge vil ha andre produkter enn de får produsert i Norge, altså må de importeres. Skal nordmenn ha råd til å kjøpe varer fra utlandet, så må de selge varer til utlandet. Og da vi selger for tiden, så det suser fremdeles, selv om prisen er lav, er olje. Vi selger fisk. Og det pussige, for det som folk ikke klarer ved, at når norsk kronekurs går ned, altså du må betale mer for utenlandske penger, for at oljeprisen har gått ned, så er det billigere å produsere fisken i Norge, selv om det koster det samme i Norge, for at kunden utenlands betaler samme prisen som i dag, så vil det altså få mer for samme innsats, eller samme dollar de kjøper for, samme pund de kjører for, samme euro de kjøper for. Slik at det er lettere for Norge å selge når kronekursen går ned. Derfor er handel mellom land, det er bestemt av kursen og kursforholdet mellom valutaen i de to land. Og det betyr at vi styrker vår konkurransekraft når oljeprisen går ned, for da går kronekursen ned, og det er lettere å selge norske varer utenlands. Det siste poenget som er klart er at flere og flere markeder er lettere å komme inn i, for det er ikke regulert. Flere og flere av de aktivitetene som foregår i en økonomi skjer i private sektor, så er det privat produksjon, og den privatiseringen gjør at det er lettere å drive handel. Du slipper å handle eller konkurrere med offentlig sektor i et land. Men det betyr at kunden som kjøper vare vil ha sikrere transport. Folk har samtidig mer omtanke for miljøet, og derfor så ser de litt på hvordan varen er transportert. Men det har gjort at synet på lagring er annerledes, så det skal vi komme tilbake til i løpet av denne forelesningen. Og da kan vi oppsummere første kapittel slik. I dagens supply chain management så har han mer informasjon som han er i stand til å utnytte bedre. Og jeg vet ikke hvordan det har det, men jeg handler i butikk-kjea der de vet hva jeg kjøper hver uke. Og når det kommer til lørdagen så får jeg et tilbud i posten om å kjøpe varer. Og da får jeg enten sterkt registrerte priser eller til og med gratis vare på de varene jeg handler ofte. Av den enkle grunn, da må jeg i butikken for å hente de, og jeg i butikken der,
så handler jeg hos dem. Og det er den informasjonen de har skaffet seg om meg ved at de ser hva jeg kjøper når jeg handler der. De må selvsagt ha et kortsystem som registrerer mine innkjøp, og det er en måte å gjøre på. Den andre sier at du ikke kan anonymisere deg stort sett av. Jeg spørs hvor flink du hakker deg inn på andre sitt nettverk, men det er handel. For da forteller du hva du skal ha, hva du skal ha levert, og da gir deg en ekstra. Og dette er konkurransekraft som bedriften prøver å utnytte. Og grunnen til at teknologi på det med dataoverføring er viktig, ser vi på EDI, som er elektronisk dataoverføring. Men det blir også brukt når vi skal følge varen som er bestilt. En eller annen plass langt vekk herifra kan vi følge ved en sporing av det gjennom det som heter radiofrekvensidentifikasjon, som er rett og slett at du kan følge det via et satellittspor. Så satellitteknologien er viktig. Men informasjons- eller teknologiutvikling på robotisering er jo da viktig. Og han som det har på anvendt logistikk, jeg og han var på midten av 80-tallet, tror jeg det var, hos Jotun i Sandefjord, og så det sannsynligste første automatiserte, helautomatiserte lager i Norge. Der de altså ikke manuell innsats i lagret, og de brukte rett og slett enkle system til å styre en bestilling inn på en palle og pakke den og sende den ut uten at du trengte å ha mennesker i nærheten. Mer og mer av det skjer i flere og flere bedrifter. Men så er det generelt mer bruk av PC i alle sammenhenger, også kundene. Og Total Quality Management er da det mest gangbare, kanskje, konseptet for tiden. Men for å skjønne tankegangen i går der, så skal jeg hoppe litt raskt ned til figuren hans. Som vi sa, øverst i alt du ser her forresten, er kundeservice. For å få produkter fra produksjon til kunden, så trenger du transport. Så det er kanskje de to sentrale elementene, sånn som jeg ser da. Og så trenger du ha et lager og en plass å ha innsatsen din lagret. Samtidig så må du ha en styring av hvordan materialet flyter gjennom produksjon, er tilgjengelig for eksempel. Husk at på 90-tallet så var vi med på noe sett strategisk næringspolitikk, tror jeg hette, i Møre og Romsdal fylkeskommune. Da var vi rundt om og så hvordan vi gjorde, og vi var da på sterkorder som ikke lenger eksisterer, men så det var et chipsverd. De hadde en underprodusent som lagde innsatsfaktorer på Averøy, og de startet veka med at de hadde alle de delene produsert på Averøy som var nødvendig å bruke på sterkorder i Kristiansund, klar på mandagsmorgen. Det er en materialstyring, så det er ikke nytt for å se det sånn. Og så er det da det som heter informasjonssystemet. Og da skal vi gå litt attenda og si at kapittel 2 er da neste kapittel. Der vi kommer nå, og det er da det som heter logistikk i organisasjon. Det går det til en kvalitativ logistiker, hvis du spør meg. For det han gjør er da gjør logistikk til en verdikjedeanalyse. Og merk en ting, hvis du kikker på figuren som jeg tror heter 1-4, Porter sin verdikjedeanalyse, så står det da i enden, modellen ser noenlunde sånn ut, og så ender den opp her, og så står det her margin. Det kan godt hende at den logistikkløsningen du velger gjør at den marginen blir større eller rommeligere før du tenker å styrke de elementene som inngår i verdikjeden. Og det er da som gjør at vi liker å bruke Apple som et eksempel. For det er ingen tvil om at det Apple får til er at de har større høyere pris, betyr at de har større marginer. Hvorfor må de ha større marginer? Kunne de fått 5 minutter å tenke på, men vi kan ta det kort likevel. De satser på teknologi. Teknologi koster å utvikle,
Og det betyr at den kostnaden kan de nå dekke inn, for de har mer å ta av, eller en større margin. På den måten har Apple hele tiden kunnet holde konkurrentene på avstand, for deres inntjening er så mye større enn for eksempel Samsung, som satser mer på priskonkurranse. Så da er vi tilbake til det vi sa tidligere. Å konkurrere på pris er enkelt, men det er det mindre margin. Nokia hadde vel forutsett lite teknologiutvikling, konkurrerte på pris, men det betydde at de heller ikke hadde noe ekstra å satse på teknologiutvikling, ulike Apple. Så på et eller annet tidspunkt utnyttet Apple sin fordel ved å konkurrere ut for eksempel Nokia, eller det som egentlig skjedde var at Microsoft tok over og tok med seg de mest lønnsomme delene over i et annet selskap. Så hvis du spør om den finske løsningen er god, så er mitt svar ikke så god som den norske. For det er sånn at når du har teknologi som konkurransefortrinn, da er det lettere å overleve. Og finne en veit svar i dag. Sigurd er kvalitativ logistiker, så betyr det at han starter med de fire P-ene i markedsføring. Jeg vet ikke om de har markedsføring, men det er jo en enkel modell som de kan kikke på, som står i kapittel 2. Det som Godde sier i løpet av presentasjonen er at det er to ting som teller egentlig, som konsentrerer seg med en. Det er nemlig hva henne, eller det som på engelsk heter place. Jeg synes at du kan dra over i det som jeg vil kalle promosjon eller framføring av, men det er jo en litt lengre diskusjon som vi ikke skal ta nå. Men poenget er at modellen til Godde fokuserer på den ene P-en i markedsføringsbyen som de finner i nesten hva som helst markedsføringslærebok, hvis ikke de har alt sett den. Og det er da pris. Nei, plass. Eller for å si det sånn. Pris ligger her, men det er ikke han så opptekken av. Det er andre som er opptekken av. Men det betyr da at og prisen betyr noe, så er det hva slags kunder du prøver nå, skal bruke prissettingen til å nå spesielle kunder. Men samtidig så er det sånn at hvis prisen er høy nok, så kan du yte kunden den service de ønsker seg. Og da var modellen. Så det vi kan si da, er at det som er viktig med prisen, og det er nesten eneste man skal si så langt, er da kunden vil eller kan betale. Og hvis du skal satse internasjonalt, så må det være kunder som betaler ekstra, for det koster ekstra å selge i varer utenfor enn innenfor et land. Kort og godt, for det de husker kanskje, vi sa i sted, er at mellom alle disse her, så går det transport. Og hvis dette er råvaren som er hentet fra Kina, hvis dette er produktet, kan godt være laget i Kina, men hvis dette er kunden som ikke er i Kina, så må du altså frakte varer. Men det som jeg brukte som eksempel sist, var altså, du fisker fisken i nord, i Norge, i Barentshavet, du frakter den til Kina, og lager den til et ferdig produkt, og så henter den hjemme til Norge. Det er to transportstrekk som må betales, og det gjør det at internasjonalt må kunden da være med og betale for det, hvis du skal få råd til det. Du kan selvsagt selge mer, og prisen på selve produksjonen går ned, men det skal likevel dekke de ekstra kostnadene. Og derfor så blir det poenget når du bestemmer deg å gå ifra å være en nasjonal produsent til å bli en internasjonal produsent, det er hvordan klarer jeg å organisere flyten av råvare inn og ferdigvare ut til at det lønner seg å selge dem i mer enn en marknad utenlands i tillegg til innenlands. Og det han da snakket om stort sett er place eller kanal. Og det som gjelder kanalvalg i dag er at som skal se i figuren snart er at mer og mer av det som blir selgt går direkte til kundene. For eksempel gjennom e-handel.
flere og flere av produsentene lar kundene overta et visst ansvar for logistikken. Det kan være for eksempel å hente den, det kan være å sette sammen sluttproduktet, som Dell Computer gjør det, eller som IKEA i alle fall gjør det. Og da ser du at de har ansvar både for å hente produktet på nærmest IKEA-butikk, som er langt unna for de fleste av oss, hvis du ikke er i Trondheim, eller snart i Ålesund. Slik at du får altså et produkt som ikke er ferdig, som du må hente og ta siste delen av transportkjeda på. Men samtidig så blir logistikken mer kompleks, og det skal man komme i alle fall tilbake til. Det betyr at flere og flere selskap seler gjennom flere og flere lekker, eller ledd, som det sikkert sier. Det heter på norsk mellom menn. Det kan jo selvsagt være dame, men det betyr også at det er folk mellom produsenten som har laget produktet mer eller mindre ferdig, og kunden som er der, og innimellom der er det stadig flere som dukker opp og bidrar. Skal se litt på det når vi ser på eksempel fra Kina, India og Japan om en liten stund. Men hvorfor utvikler han kanaler? Jo, av den enkle grunn at han ønsker å nå flere kunder. Vi vet at det finnes potensielle kunder der ute som vil handle med oss, altså må vi finne en kanal der vi når de, eller de når oss. For det er jo alt andre siden av det samme. Og så må det være sånn at gjennom det kanalsystemet sender de, så må det være mulig å få tilbakemelding, feedback, om det produktet de får, og den service de får knyttet opp med produktet. Er det tilstrekkelig, den servicen de får? Trenger de mer service enn de yter de? Eller forventer de mer service enn vi gir i dag, så må vi få den tilbakemeldingen. Og mest sannsynlig så er det sånn at vi er bedre tjent med å gi de litt ekstra service enn de gir de for lite service. Det kan finnes mange eksempler på det. Men da er vi det de to eksempler som jeg synes kan være greit å bruke. Den ene for dette ligger på nett. De lager et brittisk, altså BBC har laget et program om det, som heter Super Brands. Altså hvordan er det mulig å selge for eksempel Microsoft over hele verden som Microsoft. Når han for eksempel setter matvare, så er de laget i ulike bokser og selgt i ulike butikker. Det kan være samme inntekt. Innhold, men de heter forskjellig fra land til land, avhengig av hva slags kjeder for eksempel, som omsetter de. Så du går på butikk, så går du i Norge på Coop, Rema, Rimi, Bunnpris, for å ta noen. Hvis du går på store butikker i Storbritannia, så går du på Sainsbury, eller Tesco, for å ta to. Hvis du går på store butikker i USA, så heter det for eksempel Walmart. Mens når du kjøper deg en PC, så heter han altså med softwarepakke i, så heter han Microsoft overalt. Hvis du kjøper deg en iPhone, så heter han en Apple iPhone overalt. Man skifter ikke navn av hvilken marked er. Og sånn er det med McDonald's. Men grunnen til at vi velger de to, og vi skal snart ta pause, skal vi ta kort først. Apple, de velger å selge sine produkter i egne butikker. Det gjør også McDonald's. Hva er forskjellen? Jo, McDonald's, de selger billigast mulig. Det betyr at de trenger ingen eksklusiv markedsføring, for kundene deres kommer for å få seg en matbit som koster minst mulig, og som de raskt kan få ete og gå derifra. Apple snur det på hovedet. Som de vil se i den britiske dokumentaren, så er det sånn at det nesten det av og til vanskelig å finne hvordan du skal kjøpe Apple. Men du får hint undervegs. Du vet ikke nødvendigvis den første dagen du blir produsert, men det dukker opp på en plass der det er mange som står i kø, og i den britiske dokumentaren så kommer de altså fra mange forskjellige land til en bestemt stad, for her blir Apple lansert, og her er en tilgang til produktet, og her kan de få første versjon av det. Men det betyr altså at de lager et produkt der kunden finner det verdt å gå inn i den bestemte butikken
den eneste som akkurat har produkter på det tidspunktet. De ønsker å være først, og det betyr at de betaler mest. Det er enkel mikroøkonomi som jeg innbiller meg at de kan, men ikke helst ikke. Men grunnen til at de er så dyre, og blir så dyre, er at de er teknologisk de mest avanserte. Og programmet heter da altså, laget på BBC3, Secrets of the Superbrand. Det er en serie om teknologi, og det er en programleder som lager andre program om tilsvarende, men i dette tilfellet så er fokus på teknologi. Og da har det gått cirka 45 minutter. For første gang har jeg snakket i en tom sal, men det setter forhåpentlig snart å høre på da, for å være nøyaktig, om en halvtime. Så da tar jeg en pause, og er tilbake om et kvarter.